Jeg startet jo å skrive da datteren min var 2 år, og den første historien skrev jeg jo for henne. Og det gikk jo såpass bra at jeg slutta jo å jobbe i fast jobb og bestemte meg for å bli forfatter og jobbe hjemme. Så nå har jeg jo kontor hjemme og har levd av dette i 12, 13, 14 år. Og det fungerer veldig bra for meg å ha det sånn, å ha kontor hjemme og slippe å gå ut om dagen. Kan sitte inne og skrive en hel uke uten å møte et menneske. Det går, jeg har ikke sånt sosialt behov, så forfatteryrket passer veldig bra for meg. Hvis jeg er ute i situasjoner hvor vi treffer ungdommer, så kommer de veldig ofte bort til meg og har gjerne lest Margot Bein eller Malena Evensen. Jenter kommer bort og har lest Malena Evensen. Det er veldig vanlig, og det er fryktelig hyggelig. Det gjør jobben min enda bedre å få tilbakemelding, for man får jo ikke det når man sitter alene. Men de der små tilbakemeldingene som fra disse ivrige leserne, det er gull verdt. Det er mange som berømmer meg for at jeg alltid treffer, eller i hvert fall ofte treffer målgruppen jeg skriver for. Og det gjør meg veldig glad. Jeg tror det har med å gjøre at jeg kjenner målgruppen jeg skriver for. Jeg har skrevet for barn mens jeg selv har barn i huset, og skriver for ungdommer mens jeg har ungdommer i huset. Så, og jeg tror også at det er viktig, at det er veldig viktig når du skriver for en gruppe som du ikke tilhører selv, at du er i kontakt med den målgruppa da. Jeg kjenner at det bekymrer meg at om noen år så kommer jeg ikke til å ha hverken barn eller ungdom i huset lenger. Jeg kjenner at jeg blir bekymret for om jeg kommer til å klare å skrive og treffe like bra da. Det vet jeg ikke. Kanskje jeg må begynne å skrive for voksne.